Velkommen til et nytt program med Harald Hereid i serien Hørt og sett, denne gangen nummer 4, med undertitelen Musikk fra himmelen. Har jeg, Harald Hereid, hørt musikk fra himmelen, eller har jeg laget musikk fra himmelen? Er det det du vil inn på, unge mann? Ja, det stemmer. Vel, da jeg var nyfrelst, skjønner du, så klødde det så veldig i meg etter å bli brukt av Herren. Så det var noen gamle damer som sa, Harald, kanskje du skulle skaffe deg en gitar? For jeg kunne jo ikke preke, vet du, liksom, så at jeg skulle bidra med et eller annet. Ja, dermed så fikk jeg tak i en gitar. Og jeg husker liksom første kvelden hadde jeg vært av gårde og skaffet gitar, og den sto liksom der opp mot veggen, og jeg visste jo knapt annet enn kanskje 2 grep klarte jeg nok da. Og så kjente jeg liksom at jeg symbolsk skulle kle av meg. Jeg var alene da. Og så for at på en måte, jeg skjønte at vitsen var at Gud ville si til meg, det som kommer til å skje nå, det får du rett fra himmelen, det kommer ikke fra deg selv. Og ikke fra det jeg kledde av meg, så bare hørte jeg liksom sånn i mitt indre en sang, tekst og melodi. Så jeg skrev dette ned, vet du, på enkelt vis, og jeg var jo litt sånn at jeg kunne litt noter og ikke noe sånn veldig dyktig til å spille akkurat, det skal jeg bare love deg. Men jeg klarte å klimpre litt og fikk ned den sangen, og den ble til veldig stor trøst og oppmuntring for meg personlig. Og etter hvert så ble det sånn at jeg faktisk brukte mye av min ledige tid til å sette meg ned og skrive liksom på disse sangene og øve på dem og sånn. Og dermed så fikk jeg på en måte en tjeneste for Gud. Det jeg ikke var klar over den gangen, det var at Gud brukte dette her for å øve meg opp til å høre fra Han, og høre forskjell på godt og ondt. For det står at i Hebreerbrevet kapittel 5, så står det at fast føde er for de modne eller voksne, er det vel det står, de som med bruken har oppøvd sine sanser til å kjenne forskjell på godt og ondt. Så det er veldig godt for en kristen å høre, eller være under Guds salvelse, oppleve Guds nærvær veldig, helst kontinuerlig både dag og natt. For da vil du lett kjenne igjen om det plutselig skulle komme inn en annen ånd, vet du. Skjønner du? Og det er det som vi må være veldig på vakt for i endetida spesielt, for at det kan komme inn ånder som ikke er fra Gud. Det har det jo bestandig vært, for så vidt. Men det står at bedraget skal bli enda større i endetida, slik at de selv, de utvalgte, skulle bli ført vill, om det var mulig. Så det gjelder å holde seg inn i selskap med Jesus, altså. Ha omgang med Jesus bestandig, sånn at du liksom er under Guds kraft, under salvelse, under beskyttelsen, under englevakt. Hallo? Slik at ikke du roter deg bort i noe greier, hvor liksom djevelen kan forføre deg, gjøre deg mismodig, få deg til å gi opp, eller hva han har for slags planer med deg. Så stå han imot, fast i ton, og han skal fly, står det. Vel altså, etter hvert da, så ble dette liksom noe som du skjønner, utviklet seg. Jeg skrevne sanger og noter og så videre. Øvde litt på dette. Det ble aldri til at jeg kom inn i en slags musikktjeneste på noen måte, for det var jeg ikke kalt til heller. Det var mer sånn tidsfordriv for meg, altså. Jeg skjønte jo det etter hvert at, nei Harald, du kan ikke prøve det. Jeg prøvde meg litt i en slags menighet som jeg gikk den gangen, en liten menighet, og opptre litt av det, men det falt litt i fisk. Så jeg skjønte at enten, unge mann, må du ta dette enda mer seriøst og lære deg å spille ordentlig, og helst kanskje sammen med noen andre, eller så må du bare legge dette på is, altså. Så, eller ok, dette hadde stor betydning for at jeg kunne hver dag leve i salvelsen, i Guds nærvære, fordi jeg drev og sang på disse sangene, litt andre sanger også, men mest mine egne, og det var så kjært for meg, for jeg hadde fått det selv. Jeg hadde også noen andre sterke inntrykk. Altså musikk fra himmelen var jo poenget, så kom til saken, Harald. Jo, jeg hadde en sterk opplevelse en natt hvor jeg hørte, det var et slags syn da, hvor jeg liksom noen ganger i syner så, altså syner betyr at du har en opplevelse, en åndelig åpenbaring i våken tilstand. Men sover du, så er det en drøm, ikke sant? Så det var jo en visjon, men jeg så ikke noe, om du forstår. Så jeg hørte da en kvinnestemme som sang på svensk. Merkelig. Og så ble hun
så ble hun besvart av et mannskor som sang i bass, også på svensk. Det var som om det var en del av et syngespill, altså, eller en opera eller operette. Hallo? Jeg fikk jo skrevet ned noen få vers, da. Eller linjer, egentlig. Strofer. Jeg husker sånn vagt litt hvor hun synger i alt. Jeg klarer ikke å etterligne det, altså. Men med Jesus att leva, det gjør mitt hjärta så glad. Og så svarte mannskoret: Han renar deg, han renar deg. Og så svarte hun, så kjørte hun på, ikke sant? Ja, aldri mera vil tyks at synden bra. Hun vendte seg bort fra synden, skjønner du? Og hele tiden så svares hun da av dette koret, mannskoret, som på en måte støtter henne. Skjønner du? I hennes beslutning, i hennes liv. Så det er på en måte som om menigheten, altså Guds menighet, som gjerne i Bibelen fremstilles som en kvinne, eller ung kvinne, bruden, ikke sant? Det var henne som jeg hørte synge mot dette mannskoret. Kanskje det var mannskoret skulle da være en hellig ånd, eller noe sånt, jeg vet ikke. Så dette var veldig gøy, synes jeg, vet du. Så jeg skrev ned dette, og så jeg tenkte at oi, kanskje noen i Sverige vil lage en opera, eller en operette, noe sånt, ut av den ideen som jeg på en måte fikk, eller bruke det da, som en del av et eller annet. Vel, det fikk jeg aldri til. Så jeg liksom bare måtte legge dette på hylla. Men så, i mellomtiden, så fikk jeg noen andre sånne kraftige oppmuntringer, skjønner du. Og en av dem var at jeg drømte at jeg var i himmelen. Hallo, er du gal, Harald? Bla, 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 bla. Er det nok en sånn, for at på de senere årene, vet du, så har det liksom kommet fram en god del folk som sier at de har vært i himmelen, og forteller ting de har opplevd der. Og da vil jo selvfølgelig alle de som aldri har opplevd noe med Gud, og som egentlig ikke kjenner han, eller tror liksom at de kan vet alt fordi de har lest litt i Bibelen en eller annen gang. Skjønner, de protesterer da. De blir kanskje sjalu eller misunnelige. Men jeg har i grunnen lenge kjent at jeg skal ikke stå på med disse tingene. Jeg skal ikke snakke så mye om de åndelige opplevelsene jeg har hatt. Men nå føler jeg tiden er inne. Nå har jeg fått en klar tiltale, til og med programtitlen, altså. Hørt og sett. Så da bare står jeg på med det jeg har fått. Hallo? Og forteller, og samtidig krydder jeg litt med, for jeg synes det er kjekt å vise samtidig, ikke bare fortelle hva jeg har opplevd, men vise at det er bibelsk, altså. For det hadde ikke vært for de åndelige opplevelsene som profetene og Jesus hadde, skjønner du, apostlene, hadde ikke det vært for at de hadde opplevd noe, hørt noe fra himmelen og fått noen åpenbaringer, og Guds kraft hadde virket gjennom det, så hadde det ikke vært noe Bibel. Hallo? For Bibelen er jo inspirert fra Gud, fra Guds ånd, ved tiltale fra han. Og Peter snakker for eksempel om et syn som han fikk på taket. Han var på vei til han hadde fastet tydeligvis en periode, ikke sant? Og så var han på taket, og så fikk han plutselig besøk av utsendinger fra Cornelius. Men i mellomtiden før det, så hadde han hatt et voldsomt syn som gjorde at han skjønte at det skulle ikke regne hedningene, de som ikke var jøder, og regne dem som urene. For gjennom korset hadde Jesus renset alle sammen. Så plutselig som hele hans lære, vet du, og apostlenes lære ble totalt snudd opp ned, fordi Herren talte til Peter. En åpenbaring fikk dem til å forandre sin teologi. Nå er det ikke det at vi skal tro at teologien blir sånn forandret, at vi kan forandre den nå. For den er jo fastlagt i skriftene. Alle de hellige skrifter er innblest av Gud. Og nyttige, og så videre står det, ikke sant? Så vi holder oss til de opprinnelige skriftene. Men vi kan jo oppleve at Gud taler inn i vår ånd det samme som står i skriftene, og forklarer det for oss, og lar oss få oppleve. Ikke bare høre om det, men at det virker i vårt liv, altså. Er du med? Så, ok, jo, den der med himmelen, altså, den var jo litt spesiell. For der drømte jeg at jeg var i himmelen. Jeg så ikke noe, men jeg hørte et himmelsk kor som sang en lovsang til Gud på engelsk. Og jeg dirigerte. Jeg fikk den ære. Lille Harald, som ikke engang knapt kan spille noe instrument, og som aldri har dirigert noen kor her på jorda.
Jeg fikk den ære i en drøm, av alle ting, å dirigere dette koret. Om de der oppe opplevde at jeg faktisk var der, det kunne vært interessant å vite, altså. Skjønner du? Men for mitt vedkommende, så opplevdes det på en måte virkelig, altså. Men det var jo bare en drøm, da. Ok, så ja, siden dette har blitt litt sånn undervisning også, et øyeblikk så skal jeg prøve å få opp noe her på skjermen min. Ja, du skjønner at det står en god del, det står veldig mye om sang og musikk i Bibelen, som du kanskje har lagt merke til. Har du sett det at David har skrevet mye, sammen med noen andre, til sammen 150 salmer som står gjengitt i Skriften, som er profetiske og veldig sterke ting, ikke sant? Og sang og musikk har mye å si gjennom hele Skriften, og mye å si i dag også. Det kristne musikklivet har mye å si. Vi drar Guds nærvær nedover oss. Vi kommer inn framfor hans trone ved hjelp av åndelig musikk. Skjønner du, så helst bør være inspirert, altså. Og et eksempel på hva Paulus skriver om dette, det finner vi i Efeserne, kapittel 5, vers 19. Skal vi se. Der sier han, derfor, vær ikke dårer, men forstå hva Herrens vilje er. Og drikk dere ikke drukne av vin, for i det er det ryggesløshet. Altså, man mister ryggraden, mister moralen, mister gangsynet. Men bli fylt av ånden. Nettopp. Så taler til hverandre med salmer og lovsanger og åndelige viser, og synger og leker fra Herren i deres hjerter, og alltid sier Gud og Faderen takk for alle ting i vår Herre Jesu Kristi navn, og underordne dere under hverandre i Kristi frykt. Legg merke til dette verset. Så dere taler til hverandre med salmer og lovsanger og åndelige viser, og synger og leker fra Herren i deres hjerter. Så i stedet for å liksom sitte og drikke kaffe og prate visvas om vær og vind, så kan du synge en åndelig sang for dine venner. Gjør som jeg. Skaff deg en gitar. Jeg satt noen ganger hjemme, ikke sant, og de lo litt av meg, og jeg var ikke så veldig... Men det var litt noe av det i hvert fall som jeg kom med, var åndelig. Det var salva, og ikke sant, innimellom så kanskje vi kunne, noen ganger så var det jo andre folk da, som var med, som kunne litt mer enn meg. Og det burde vært litt mer fritt sånn i menighetene mange steder, hvor de som har noe på hjertet, må få slippe til. Og man kan jo samles i hjemmet nå da. Så i hjemmene og så videre så kan man samles og prise Gud ikke bare i tunger, tale i tunger og alt det der, men man kan synge sanger, skjønner du, på det språket alle skjønner. Norsk eller svensk eller hva det er du snakker. Og dansk. Så prøv liksom å være litt mer våken og åpen. Gud kan tale til deg på en åndelig måte om natta. Han kan gi deg et budskap, han kan lære deg noe, han kan minne deg om et bibelsted. Han leder oss ved sitt råd, står det. Deretter oppdrar han oss i herlighet. Så det er veldig viktig at når vi har satt Jesus som Herre, vi har tatt han som Herre i våre liv, så må vi jo også tillate han å snakke til oss. Du må lytte veldig nøye hva Jesus sier, enten han sier i en sang, eller han sier bare sånn rett fram, i form av et bibelsted, eller hva det er for noe, eller gjennom en profet, eller whatever. Han snakker på så mange måter. Mange ganger, og på mange måter talte Herren til oss gjennom våre fedre, profetene. Men i de siste dager har han talt til oss gjennom Sønnen. Skjønner du? Så de gamle måtene snakker han gjennom fremdeles. I tillegg snakker han direkte fra Sønnen, rett inn i våre hjerter. Og han bor jo ved troen i våre hjerter. Så vi må jo kunne høre fra han. Det er jo det viktigste for en kristen, å høre og få åpenbaringer. Skjønner du? Så salmer og sanger, det er kjempefint, og det kan du også da spre ilden. Snakk og syng og stå på med det du har fått overfor andre kristne. Og vekk dem opp og oppmuntre dem. Skal vi se, og så fikk jeg et annet bibelvers som jeg blir minnet på. 1. Samuel 10,5. Jo, for det handler om den gangen da Saul, skulle salves til konge. Han skulle utrustes og bli den første kongen over Israel. Guds utvalgte nasjon, ikke sant? Som da hadde kommet inn i dette landet, som var lovt dem. Og så fikk Samuel i oppdrag å helle salveolje over hans hode, skjønner du, som et bilde, og som i praksis også dro med seg Guds nærvære. Og dermed så fikk Saul gjennom Samuel profetier rett fra himmelen om hva som skulle skje i de nærmeste timene etterpå. Veldig sterkt altså å se, liksom, fordi at Gud gjorde sterke ting
i Sauls liv. Og hvis du leser denne teksten litt mer grundigere, så vil du se at Saul fikk et nytt hjerte, står det. Altså, det virker som han ble frelst, altså. Når du blir født på ny, så får du et nytt hjerte. Hallo? Altså, det var litt på forskudd da, før Jesus, for han var en profet. Saul ble jo salva til profet da, og konge. Ikke sant? 1. Samuel 10,5. Og der sier altså Samuel til Saul: deretter kommer du til Guds Gibea, hvor filistrene har sine vaktposter, og når du kommer der til byen, skal du treffe på en flokk profeter. Hør med nå. Som kommer ned fra haugen med harpe og tromme og fløyte og sitar foran seg, og selv er de i en profetisk henrykkelse. Hallo! Og dermed så ble Saul dratt med inn i det der, fordi at ved at de sang og priste Gud, liksom harper og sitarer og trommer og hva det var, så dro de ned Guds nærvære, Guds salvelse over seg, som de var avhengig av for å kunne profetere, ikke sant? Så det kom i profetisk henrykkelse. Men i og med at han også da hadde fått hendene og salveolja på seg, ikke sant? Så ble han dratt inn i det der. Så det står at han danset i profetisk henrykkelse, hvis ikke jeg husker feil, uten å lese teksten helt grundig her. Men ja, amen. Studer dette, 1. Samuel 10, ikke sant? Så kan du se om du er enig om stemmer det jeg sa. Amen. Forstå det, at Gud, han virker i dag også. Og jeg tror at den tida vi nå er i ferd med å gå inn i, så kommer vi til å oppleve enda større ting enn noensinne i Guds rike. Fordi den nye pakten er jo bedre, ikke sant, enn den gamle. Og Jesus, det står jo at Jesus, vet du, han sparte den beste vinen til slutt, da han gjorde vinundre i et eller annet sted. Jeg tør ikke å gjette hvilket sted det var. Ok, skjønner du? Så han gjorde et vinunder. Han gjorde vann til vin. Og så sier liksom verten, eller kokken, andre folk de serverer den dårligste vinen til slutt. Men du har spart den beste vinen til slutt. Hallo, og det kommer han til å gjennomføre helt til slutten, helt til han kommer og henter oss. Så det kommer til å gå fra lys til lys og fra kraft til kraft. I mellomtiden har det nok faktisk vært en nedgangstid for Guds menighet, før det igjen går oppover igjen. Amen. Ja, så da må jeg si takk for meg. Vær åpen du også, for å høre fra himmelen, kanskje i form av sanger og salmer og hva det er for noe, eller Gud taler til deg i en drøm, eller hva som helst. Lytt hva ånden sier til menigheten. Og når det gjelder drømmer, så vær klar over at det er ikke alltid så enkelt å tyde en drøm. Men du ser at Josef, han var som et eksempel, han var en drømmetyder. Skjønner du? Og det samme var hva heter han igjen da? Daniel. Unnskyld. Stopper opp. Ja, så da gir jeg meg for denne gangen. Du har også hørt Harald Hereid her på denne kanalen. Og jeg snakket om Hørt og sett nummer 4, musikk fra himmelen.